Mitt navn er Tom Remlov, og jeg er teatersjef på Riksteatret. Jeg besluttet meg for å gjøre gjengangere, og for at Riksteatret skulle ha gjengangere på repertoaret, fordi det er et av de beste stykkene i verden. Ikke sant? De kom tidlig ut i verden, min kjære Osvald. Den gang Ibsen skrev det, så var det nesten revolusjonerende, og skapte veldig, veldig mye støy. En som er eneste barn skal ikke gå hjemme hos mor og far og bli bortskjemt. Ja, det er et omdiskutert spørsmål, fru Alving. Hjemme er og blir likevel barnets rette tilholdssted. Det er jeg enig med pastoren i. Se nå bare på deres egen sønn. Hva har følgende vært for ham? Han er blitt 26 år gammel, og har aldri fått anledning til å lære å kjenne et ordentlig hjem. Gjengangere har betydning i dag, fordi det handler om i hvilken grad foreldrenes livsførsel og foreldrenes oppriktighet, eller manglende oppriktighet, overfor sine barn, i hvilken grad det påvirker barnas utvikling til voksne mennesker, altså arv og miljø eller arvesynd. Det er ikke blitt noe mindre siden den gang Ibsen skrev stykket. Regine flytter med meg. Med dem? Ja, jeg kan ikke noe for det, pastor. Eller hun blir her hvis jeg blir. Her? Fru Alving! Ingen av delene skjer, for nå kan jeg si det rett ut. Nei, nei, nei! Jeg både kan og vil! Hva er det du skjuler for meg, mor? Fru, hør det, folk som... Det brenner i barnehjemmet! Brenner? Brenner? Umulig! Jeg var jo nettopp der nede. I barnehjemmet? Kom! Regine! Når det gjøres riktig, så berører det... enhver, uavhengig av generasjon og nasjon og kultur og alt.